Ja, dere, som dere ser på overskriften her, så har jeg kalt dette foredraget Kriminalitetsvern, en oppgave for helsevesenet med et spørsmålstegn etter. Jeg skal komme tilbake igjen til det spørsmålet, men begynne med et annet spørsmål, nemlig dette. Et mer generelt spørsmål. Hvem er det som skal beskytte oss mot kriminalitet? Når man skal nærme seg det spørsmålet, så kan man jo ta fatt i samfunnskontrakten, som blant annet dreier seg om at vi alle gir fra oss noe av vår frihet mot at en stat organiserer visse felles goder for oss, blant annet å beskytte oss mot kriminalitet utøvd av andre. Når det gjelder denne samfunnskontrakten, så slo i hvert fall justiskomiteen fast i 1996 at det er staten som har som oppgave å beskytte oss mot kriminalitet. Justiskomiteen fastslo at flertallet vil presisere at det prinsipielle utgangspunktet bør være at det er staten som har hovedansvaret for tiltak som primært har til hensikt å beskytte samfunnet mot alvorlige forbrytelser. Altså utgangspunktet vårt er, det er en statlig oppgave å beskytte oss mot kriminalitet utøvd av våre medborgere. Så er det en tanke som man ikke har vært alene om i Norge, naturlig nok. Man finner lignende tanker også hos Den europeiske menneskerettighetsdomstol, som etter hvert over tid har utviklet en tanke om at det også beror på staten å ikke bare sørge for at borgerne har rettssikkerhet, men at denne rettssikkerheten også innbefatter en beskyttelse, et krav på beskyttelse mot andre medborgere. Som det fremgår av dette utdraget fra en dom fra EMD 1998, så pålegger det altså staten å sørge for at man må ta visse forhåndstiltak for å beskytte borgere hvor det er en risiko at de kan bli utsatt for kriminalitet for andre. Det er noen forutsetninger for dette, selvfølgelig. Nemlig at staten visste, eller burde ha visst, at det var en risiko for kriminalitet mot en eller flere bestemte personer. Og dernest at det er rimelig vurdert at man gjør tiltak for å beskytte borgerne mot denne risikoen. Og så er da spørsmålet, hvem under statens store paraply er det som skal stå for dette kriminalitetsvernet? Opplagt så tenker man på organer under justissektoren her, i form av Oslo politikammer, altså typisk en politioppgave. Man kunne tenkt på påtalemyndigheten, man kunne tenkt på kriminalomsorgen. Men det stopper ikke der. Det er nemlig slik at de organene vi har snakket om så langt, de som typisk ligger under justissektoren, politi, påtalemyndigheter, domstoler, ikke kan man på samme vis sørge for beskyttelse overfor enkelte typer mennesker. Og da tenker jeg på disse som ikke er tilregnelige og som ikke kan straffes. Det dere har foran dere her, det er straffelovens paragraf 20, som er bestemmelsen om tilregnelighet eller utilregnelighet. Den fastslår ikke hvem som er tilregnelige, den sier noe om hvem som er utilregnelige. Som det fremgår her, så kan man det grovt sett dele opp i fire grupper. Det er naturligvis barn, så er det de som er psykotiske, psykisk utviklingshemmede i høy grad, eller som har en sterk bevissthetsforstyrrelse. Og her er det altså slik at straff ikke kan anvendes, og spørsmålet da, hvilke tiltak kan man ty til på dette området? Hvis det er fare for vold mot andre personer. Her er det den samme bestemmelsen. Jeg har gjort noen endringer i den på den måten at jeg har fargelagt disse fire grupperingene. Som dere ser, så er det den gruppen under 15 år som er markert i rødt. Og der har lovgiver tenkt på barnevernet som en typisk instans for å beskytte samfunnet. Selv om barnevernet så langt ikke har en uttalt plikt til å drive samfunnsvern. Så er det de tre andre gruppene, og da begynner vi å nærme oss helsevesenet.
Det er altså gjerningspersoner som er psykotiske på gjerningstidspunktet, psykisk utviklingshemmede i høy grad, eller som har en sterk bevissthetsforstyrrelse. Hva med disse? Og det er her helsevesenet kommer inn og har fått en oppgave å gjøre når det gjelder å beskytte samfunnet. Dette er ingen ny oppgave. Om vi snur blikket tilbake, så kan man spore disse tankene eller denne plassering av ansvar hos helsevesenet langt tilbake. Jeg viser dette bildet her. Det er Oslo Hospital som en illustrasjon på at helse, omsorg og samfunnsvern, kriminalitetsbeskyttelse i flere århundrer faktisk har gått hånd i hånd. Faktisk er det mulig å si, om man strekker det litt langt, at man allerede her på 1500-tallet finner den første dom på tvungen psykisk helsevern gjennomført av Oslo Hospital. Det har seg nemlig slik at dette sykehuset fra 1537 har vært et hospital for Oslos fattige, syke og hjemløse. Altså en institusjon hvor man fant innenfor murene både mennesker som ikke klarte å ta vare på seg selv, mennesker som var fattige, mennesker som var til sjenanse eller bry for andre borgere i Kristiania på den tiden. Etter den dommen på tvunget psykisk helsevern, den ble ikke kalt akkurat det, men i 1735 så ble en tjenestejente ved navn Birte Jonsdatter plassert her. Hun hadde drept husbondens barn. Normalt skulle hun hatt dødsstraff, men hun ble i stedet ansett som gal, benådet og plassert her etter at kongen hadde rådført seg med teologisk fakultet i København. Så her gjennomførte hun altså sin dom. Det var et fenomen over hele Europa at man hadde disse murene som også oppbevarte både syke, gale, fattige og kriminelle. Så skjer det noe utover på 1700-tallet. Da kommer det tanker som sprer seg utover Europa, først og fremst fra Paris, Frankrike, om at de gale er sinnssyke, altså et spørsmål om sykdom og dermed et spørsmål om behandling. Og disse tankene sprer seg ut fra leger i Paris som ønsker å ta med seg de sinnssyke ut av disse asylene, hospitalene, eller hva man valgte å kalle dem, og behandle dem. Det kommer altså en reformtanke over hele Europa som munner ut i vår første helselov, lov om sinnssykes behandling og forpleining av 1848. Man merker seg titlen. Det dreier seg om sinnssykes behandling og forpleining. Behandling, det er det man skal gjøre overfor disse syke menneskene, slik de nå er definert. Så begynner en storstilt utbygging. Her er det første landsdekkende asylet, Gaustad, ferdig i 1855 i Kristiania på den tiden. Tanken med disse asylene var at det skulle være medisinske institusjoner beregnet for behandling og forpleining i henhold til den nye lov om sinnssykes behandling og forpleining av 1848. Tanken var videre at disse sykehusene, asylene, skulle være under en medisinsk ledelse, for det var med typiske medisinske formål med disse institusjonene. Det var behandling av sinnssyke som skulle foregå der. Så enkelt var det ikke i virkeligheten. Samtidig som legene ønsket å ta med seg de syke ut av slike steder som Oslo Hospital, så fikk man også med seg en del mennesker som var begge deler, altså både sinnssyke og kriminelle. Og helt fra børjan av så har denne tanken om behandling stått i et spenn mot også å drive samfunnsvern, som nærmest fulgte med på lasset da man tok med seg en del av de sinnssyke. Det var ikke å unngå at disse nye asylene også ble et sted for vern av oss andre mot den kriminalitet som noen av pasientene utøvde. I dette spennet mellom samfunnsvern og behandling så har det da pågått en slags tautrekking mellom legene primært på den ene siden
og justissektorens behov på den andre siden, nemlig spørsmålet hvem skal bestemme hvem som skal være på Gaustad og de senere asylene som fulgte, og hvem skal bestemme hvor lenge disse pasientene skal være der. Utgangspunktet hos oss i Norge er at man har søkt å hegne om disse institusjonene ved å plassere ansvaret hos utgangspunktet legene. Legene skulle bestemme hvem som skulle inn, legene skulle bestemme hvem som skulle være der, og hvor lenge de skulle være der. Samtidig så har det da vært et press på helsevesenet fra justissektoren om å ta vare på samfunnsvernet på en bedre måte. Det har over tid dannet seg et inntrykk av at tikkende bomber gikk løs på gatene, og at helsevesenet ikke tok sitt ansvar for samfunnsvernet tilstrekkelig alvorlig. Så gjennom flere tiår så ble det stadig utøvd et press fra justissektoren mot helsevesenet, mot å ta et ytterligere ansvar for de som var både sinnssyke og kriminelle. Legene har derimot stått på sitt og beskyttet det som etter hvert har blitt kalt asylsuvereniteten, nemlig legens rett til å bestemme hvem som skal inn og hvem som skal være hvor lenge. Dette presset mot asylsuvereniteten det har kommet i ulike bølger opp gjennom tiårene. På 1950-tallet så nedsatte justissektoren en komité, Straffelovrådet, som skulle utrede spørsmål både om tilregnelighet og spørsmål om samfunnsvern. Altså, utspillet kommer fra justissektoren. Hvordan beskytter samfunnet mot de som er utilregnelige, og som utgjør en risiko for andre mennesker? Motstanden fra helsevesenet mot press fra justissektoren har vært til tider ganske formidabelt, og det kommer til uttrykk typisk som her. Det er en høringsuttalelse fra Norsk psykiatrisk forening i 1983, hvor helsevesenet i form av Norsk psykiatrisk forening fastslår følgende. Helseinstitusjoner er primært egnet til å ta seg av syke mennesker. Innleggelse på annen indikasjon, en behov for medisinsk behandling og eller omsorg, er meningsløst. Og det er, når det her er, viser til innleggelse på annen indikasjon enn pleie for en behov for medisinsk behandling og eller omsorg pleie, så er det selvfølgelig samfunnsvern å tenke på, altså innleggelse av samfunnsvernhensyn som de protesterer mot. Tilsvarende tanker kan man finne fra Helsedirektoratets side, en høringsuttalelse fra Helsedirektoratet i 1983. Det er som prinsipp både etisk og fagpolitisk meget betenkelig å skulle innføre system der ikke den medisinske sakkyndighet har den avgjørende bestemmelse over hvem som skal behandles og for hva i våre sykehus. Altså, man finner at helsevesenet ønsker å opprettholde denne asylsuvereniteten. Det skal være et medisinsk anliggende å beslutte hvem som skal inn og hvor lenge de skal være der. Og dette er da innspill mot vedvarende press fra justissektoren om å få en egen vei inn i sikkerhetspsykiatrien. Imidlertid vedvarte presset over år, og ved den såkalte særreaksjonsreformen i 1997 så åpnet lovgiver opp for et brudd med asylsuvereniteten. Man skapte en ny lovgivning knyttet til dom på tvungen psykisk helsevern, og man satt deretter igjen med to rettslige spor til sikkerhetspsykiatrien. Det første sporet er det opprinnelige, man kan kalle det gamle legesporet, administrativt tvungen psykisk helsevern, psykisk helsevernlovens kapittel 3 er i dag, som forutsetter alvorlig sinnslidelse, et behandlingsbehov og eller fare for andre. Og beslutningstageren der er i dag blitt lege, og psykologene har kommet til. Så har man da dette spor nummer to til sikkerhetspsykiatrien, dom på tvungen psykisk helsevern, som er det strafferettslige sporet som ble skapt ved særreaksjonsreformen i 1997. Det primære der er behov for samfunnsvern, og det dreier seg om samfunnsvern mot mennesker som ikke
ikke kan straffes, og som dermed faller utenfor strafferettens primære felt. Og beslutningstageren der er ikke lege eller psykolog, men domstolene. Gjennomføringen av begge disse to former for tvunget psykisk helsevern er regulert i samme lov, lov om psykisk helsevern. Vi skal ta en nærmere kikk på denne loven. Vi begynner med lovens formålsbestemmelse. Og her finner man uttrykt en rekke gode formål som lov om psykisk helsevern skal ivareta. Gjennomføringen skal skje på en forsvarlig måte. Det skal være i samsvar med menneskerettighetene og grunnleggende rettssikkerhetsprinsipper. Alt sammen tørs bra ut. Det skal være et formål med reglene å forebygge og begrense et bruk av tvang. Videre skal helsehjelpen tilrettelegges med respekt for den enkeltes fysiske og psykiske integritet, og så langt som mulig være i overensstemmelse med pasientens behov og selvbestemmelsesrett og respekten for menneskeverdet. Vel og bra alt dette, men så oppstår da selvfølgelig spørsmålet, hvor kommer samfunnsvernet inn? Formålsbestemmelsen til psykisk helsevernloven mangler ordet samfunnsvern. Hvor skal man da utlede det når man ser på denne formålsbestemmelsen? Det står som sagt ikke nevnt her, men i nederste avsnitt så står det et lite forbehold. Det står der at alle disse hensynene, vakre hensynene som er ramset opp, de gjelder så langt som mulig, og de skal altså så langt som mulig være i overensstemmelse med pasientens behov, selvbestemmelsesrett og respekten for menneskeverdet. Her kommer det inn et forbehold som det er som at det så langt som mulig skal være i overensstemmelse med pasientens behov. Det finnes altså andre behov der ute. De nevnes ikke, men de er altså behovene samfunnet har for å beskytte seg. Så har man da altså fått to ulike former for tvunget psykisk helsevern. Den opprinnelige, den administrative, som helsevesenet er godt kjent med. Og så har man da fått det nye strafferettslige sporet, dom på tvunget psykisk helsevern, som reguleres av kapittel 5 i lov om psykisk helsevern, og hvor det uttrykkelig står at samfunnsvernhensynet skal gå foran behandlingshensynet i tilfeller hvor de to hensynene trekker i ulik retning. Videre så er det verdt å merke seg at for å forbli under dom på tvunget psykisk helsevern, så er det ikke et vedvarende krav om en alvorlig sinnslidelse. Det er kun et krav om et behov for å beskytte oss andre. Altså, for å opprettholde dom på tvunget psykisk helsevern, så er det et krav om fortsatt risiko, men det er ikke et krav om at pasienten har en alvorlig sinnslidelse. Hvis man da ser på disse to forholdene sammen, så kan man muligens få følgende regnestykke. Altså et krav om samfunnsvern, men ikke et krav om alvorlig sinnslidelse, munner det ut i oppbevaring av folk som fortsatt utgjør en risiko for andre, men etter at de er ferdig behandlet. Hva skal man gjøre med de? Her kommer det inn meldinger fra ulike institusjoner, som grovt sett dreier seg om at man opplever opphopning på døgninstitusjoner og en form for oppbevaring av domfelte pasienter som er ferdigbehandlede, men som fortsatt utgjør en risiko for andre. Man kan altså ikke slippe dem ut fordi de utgjør en risiko for andre, og man har heller ikke noe annet sted å sende dem til, fordi at det er behov for et samfunnsvern som bare døgninstitusjoner kan ivareta. Dette området er samtidig et felt i stadig utvikling. Så langt så har jeg snakket om den opprinnelige formen for dom på tvunget psykisk helsevern, som dreier seg om de som utgjør risiko for farlig eller alvorlig kriminalitet. For ikke lenge siden så kom det også en utvidelse av denne formen for dom på tvunget psykisk helsevern, straffeløse formen for tvunget psykisk helsevern. Da ble hele målgruppen utvidet, og det dreide seg om de som litt røffelig er blitt kalt de plagsomme, altså de som begår plagsom kriminalitet. Om bakgrunnen for denne utvidelsen, som innebærer et utvidet ansvar for helsevesenet,
så sa Riksadvokaten følgende i høringen. Det er uholdbart at enkelte lovbrytere kan fortsette med omfattende, plagsomme lovbrudd uten at noen myndighet griper inn. Og det første her er da selvfølgelig under henvisning til at disse er strafferettslig utregnelige, og således faller utenfor strafferettens primære ansvarsområde. Det er altså slik at ingen myndighet griper inn, fastslår Riksadvokaten her. Og så fastslår Riksadvokaten videre. Disse personene burde vært ivaretatt av helsevesenet, men det må konstateres at det ikke skjer. Etter det en kan forstå, er det ingen utsikter til at dette vil endre seg overskuelig fremtid. Dessverre er det da ingen annen utvei enn å søke en løsning gjennom strafferettslige virkemidler. En kan ikke lenger vente på at helsevesenet ser seg i stand til å ta dette ansvaret. Det er altså Riksadvokaten og dermed en vesentlig del av justissektorens argumentasjon for å pålegge helsevesenet et ansvar, et ytterligere ansvar, også for ikke bare de som utgjør en fare for andre, men også de som er plagsomme for andre. Man kan merke seg her at det er ikke noen gjennomført vurdering av hvorvidt helsevesenet faktisk er egnet til å ta vare på dette ansvaret. Riksadvokaten fastslår det som et faktum. Det er helsevesenet som er rette instans for også de som er plagsomme for andre. Og dermed så har helsevesenet fått et ansvar ikke bare for de som er farlige for andre, men også for de som er plagsomme for andre. Gruppen mennesker som helsevesenet har fått et ansvar for øker med andre ord, og kriminaliteten som helsevesenet også har fått et ansvar øker samtidig. Så for å gå tilbake til første spørsmål, er kriminalitetsvern en oppgave for helsevesenet? Og svaret mitt er et opplagt ja. Og jeg kan videre knytte en spådom til dette, nemlig at helsevesenet kommer til å få ytterligere ansvar for kriminalitetsvern i årene som kommer. Takk for meg.